Gabriel! Kom tilbake! Gabriel! Sentraler, det er jenten som skal plukkes opp på Byåsen. Lagmann Lindbos vei 28, noen i nærheten. 221, jeg tar den. Den er grei. Til Rema 1000 Romstad. Romstad skal bli. Hei. Hei. Hvordan går det med deg? Hvordan har du det? Jo, jeg har det bra. Enn du? Det går mye bedre nå. Det er lange dager da. Er vi på jobb? Det er jo bra. Jo da, det er tungt, men det er mye bedre nå. Godt å høre. Han forteller meg ingenting. Jeg vet ingenting. Har du ikke lest det? Gabriel forteller meg ingenting.
Når jeg ser den i øvnene, så vet jeg at det er noe som er gærlig. Men jeg må vite det her. Du må åpne øynene dine, Henry. Du kan jo ikke leve sånn her. Det lille han forteller om deg. Hva er det som har skjedd? Vær så snill, du er nødt til å fortelle det. Nei. Kan du ikke fortelle meg det nå? Jeg må få vite det her. Nei, Sunne, vær så snill, ikke gå. Du er nødt til å fortelle meg det her. Sunne, vent! Dra igjen, pappa. Jeg må gå. Gabriel! Kom tilbake! Gabriel! Gabriel! Jeg klarer det ikke. Pappa. Du skal være hjemme her. Du kan ikke forlate meg du også. Jeg forlater deg ikke.
ikke ut tid til å si farvel. Thank you.